I kveld står vi her ved Olavskilden, og den knyttet til historien om Olav den Helliges fall på Stiklestad, og beretningen om at kista og hans legeme midlertidig ble gravd ned her i elvemelen på nordsida av Nidelva i Nidaros, like ved der Nidarosdomen senere ble reist. Da kista året etter ble tatt opp, sprang det fram en kilde, som i ettertida ble betraktet som underhjørnet. I middelalderen kom det mange, mange pilgrimer hit og søkte kilden nettopp for heling, hjelp og trøst. I invitasjonen vår til våkenatta for noen netter siden, så lød det som følger. Dette stedet er hellig. De gamle mystikerne mente av menneskets indre. Man kan reise bort, men ikke fra seg selv. En pilgrim legger ut både på en ytre og en indre reise. En pilgrim søker et hellig sted. Et sted for overgivelse og heling. Og et sted for å møte Gud, men også oss selv. I nattas mørke så møter vi jo ofte oss selv. En sjelden gang er det i den villa våkenatta som vi hadde her i Olsoknatta. Med et villa fokus som kan skape både hvile, bønn og fred. Andre netter er det våkenetter som er uvilla. Som bare skjer fordi kropp og sjel er urolig, engstelig, har smerter eller er i et mørke som er annerledes enn nattas mørke. I Johannesevangeliet leser vi: «På den siste dagen i høytiden, den store festdagen, sto Jesus fram og ropte, «Den som tørster skal komme til meg og drikke. Den som tror på meg fra hans indre skalle, som skriften sier, renne elver av levende vann.» Dette sa han om ånden de som trodde på ham skulle få. Jeg tror at det finnes ingen dyp og ikke noe mørke. Ingen dyp hvor ikke Gud har vært enda dypere, og ikke noe mørke som er ukjent for ham. Heller ingen tårer. Vi snakker om vann og kilde og elver som skal springe fram i vårt indre. Ingen tårer er heller ukjent for Gud. Og heller ingen savn eller smerter eller sår. De tårer ingen andre ser, de ser han. Og de ordløse ord i hjertet vårt som ingen andre hører, de hører han. Og her ved Olavskilden så kan vi minne oss nettopp på det. Både at det er vannet som er i oss i form av sorg eller gråt. Eller det vannet Gud ønsker å gi oss gjennom den hellige ånd. Det er tilgjengelig for oss hver natt og hver dag. Og til slutt så er vi aldri alene. Det vannet bruker Jesus som bilde på ånden som er med oss. Og det står at ånden selv går i forbønn for oss med sukk uten ord. Ånden vet hva vi trenger og ber det for oss. Så inn i natta ved kilden, vit at det vannet du trenger, for liv er der. Og de tårene som er ditt vann, som du gir til Gud, det blir sett og tatt imot. Med Jesus vil jeg fara på livsens ferd i land. Gud, låt en samfärd vara allt i min döjande. Det är min högsta ära, det är min största ros, hans följesvagn och vara. Och vandra i hans ljus. Min Jesus är hans lilja. Glöm för
lagert opp i meg. Lat ingenting meg skilja, og riva bort fra deg. Du vintre i Guds hage, min kjære Herre Krist, unn også meg den lage, å veksa som din Krist. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg sin fred. Amen.